Så nå har vi omgivelsesmodellen definert. Og da håper vi jo at det kan hjelpe til å faktisk forstå og forklare hva som skjer med innkapsling, og endelig svare på spørsmål som kom tidligere. Så har vi tilbake til Make Withdraw, bankkontogenerator. Lett over Lambda. Den skal vi nå avmystifisere, så vi skal faktisk tegne omgivelsesdiagram for hvert skritt, og så skal vi se hvorfor det blir som det blir. Make withdraw er en prosedyre, kaller vi en prosedyre, får vi en ny ramme. I prosedyrens ramme, så hvis vi ser på dette her, før vi kaller make withdraw, det er etter define make withdraw, så det er der vi begynner å evaluere det første her. Får vi i den globale omgivelsen en binding for make withdraw, som har som verdi par av koden, parametrene og kroppen, og en peker til omgivelsen. Nå kjører vi den proseduren, make withdraw, og da skal vi, så den, det her er det som vi hadde fra før. Når vi kjører en prosedyre, skal vi legge inn en ny ramme. Vi skal utvide prosedyrens omgivelse, så da ser vi hva er prosedyrens omgivelse. Det er den globale omgivelsen. Så vi utvider den med en ny ramme, E1. Da parametere, ser vi her nede, balance, får en binding til argument 100. Når vi nå evaluerer kroppen av make withdraw, det var her, må vi gå tilbake, så det her er jo kroppen, ikke sant, til make withdraw, den proseduren som vi holder på å kjøre. Den har i sin kropp en anonym prosedyre, eller den har et lambda-uttrykk, som ved evaluering returnerer en anonym prosedyre. Så det er den proseduren som vil bli returverdig av kall på make withdraw. Og den får vi da inn. Så det som kall på make withdraw gir oss, det er en ny prosedyre. Det vil si parameterliste, kroppen, og vi skal ta vare på hvor den ble definert. Den nye proseduren har vi her nede. Så det er verdien til å evaluere det indre lambda-uttrykket, kroppen til make withdraw. Den har parameter og kroppen som følger av koden. Det er ikke så overraskende. Men den ligger, så den har som sin oppgivelse, den nye proseduren, omgivelsen da den ble til. Og det var omgivelsen da det indre lambda-uttrykket ble evaluert. Og det var da når vi kjørte make withdraw, det vil si mens balance hadde den verdien her. Så omgivelsen til den anonyme proseduren, som nå er kontoobjektet, er faktisk den omgivelsen E1 her, der balance var bundet til 100. Og så er det den proseduren returverdi til make withdraw. Det betyr at vi får i den globale omgivelsen en binding for W1. Vi bruker define, så da får vi et oppslag i den tabellen her for det symbolet W1, som nå har som sin verdi den proseduren har. Men her ser vi allerede grafisk at den kontoproseduren vil fortsatt ha tilgang til omgivelsen som ble til da make withdraw ble kjørt. Og vi ser faktisk også at det er bare den proseduren som har tilgang til den. Så den rammen her er nå privat til den proseduren som er bundet til W1. Det er ingen andre som peker hit. Men det er en ramme som fortsatt består, og som W1 vil ha adgang til.
Så skal vi ta den i bruk. Da kjører vi W1. Det en prosedyre. Den har sin omgivelse, og vi sa når vi kjører en prosedyre, så kjører vi den i sin omgivelse. Det å kjøre en prosedyre betyr at vi utvider den aktuelle omgivelsen med en ny ramme for parametrene. Det skjer her nede. Så den prosedyren W1 som vi nå kjører har ett parameter, amount. Da blir det en ny ramme som utvider prosedyrens omgivelse, som ligger under E1 her. Og når det etablert, kan vi evaluere kroppen til den prosedyren. Og i kroppen har vi jo referanser til både balance og amount. Og da slår vi opp i den omgivelsen her. Så det begynner her. Og hva skjer så? Nå skal vi teste at det nok penger, det det i dette tilfellet. Da går vi løs på setbang. Og setbang regner det ut balance minus amount, så må slå opp verdi til amount og balance. Men har jo tilgang til den omgivelsen her, så finner amount i den nederste rammen, finner balance i omsluttende rammen. 100 minus 50 kan vi regne ut til 50. Balance skal vi ikke evaluere. Men nå skal vi endre verdien. Vi skal ha verditillåtning. Og da må vi finne det stedet som heter balance. Da vi skal lagre verdien til balance. Hvor dette stedet? Det selvfølgelig her oppe. Så det den rammen. Og det betyr å skrive inn ny verdi her. Så det betyr å stryke 100 og skrive inn 50. På akkurat den plassen i den rammen E1, som heter balance, og som tilgjengelig fra den proseduren og bare den. Ja, her går det unna. Når vi ferdig med kall på W1, så forsvinner disse midlertidige rammene. Så den omgivelsen her, som var en utvidelse av E1. Den gjelder jo bare mens vi evaluerer kroppen til W1. Er vi ferdig med det, forsvinner den. Det blir garbage. Så den rammen er det ingen som har en referanse til lenger. Den var midlertidig til dette prosedyrekallet her. Men det her samme konfigurasjon som før, bare at balance har nå fått en ny verdi. Så det samme ramme E1 som før, men setbang har da destruktivt endret verdien bundet til balance. Vi skal ta ett skritt til, og så skal vi avslutte innkapsling for i dag. Og så får dere fordøye det litt. Det blir litt om det i gruppetimene. Det sånn veldig sentralt, eller for å si det med andre ord. Jeg kan love at det blir minst ett spørsmål på eksamen om omgivelser. Og det gjelder ikke bare Scheme, det gjelder programmeringsspråk. Så hva skjer hvis vi bruker Make Withdraw en gang til? Lager en ny konto som vi binder til W2? Ja, da får vi i den globale omgivelsen et ny oppslag for symbolet W2 med verdi som den proseduren, kontoproseduren, dette objektet, prosedyrebaserte objektet. Men fordi hver gang vi kjører make withdraw, som har jo et parameter som heter balance, så hver gang vi gjør det, får vi en ny ramme som binder balance til det aktuelle argumentet. Første kall på make withdraw var det 50. Det var 100, men i mellomtiden har vi endret det til 50. Nå har vi nytt kall på make withdraw. Vi får en ny ramme, ny verdi tillåtning, ny binding for balance med 100, som
proceduren, den anonyme proceduren, den anonyme proceduren som W2 peker til, har tilgang til. Når vi nå kjører W2, så vil den kjøringen evalueres som en utvidelse av rammen E2. Og derfor vil den jobbe på sin private, lokale tilstandsvariable balance. Da har vi avmystifisert omgivelsesmodellen. Nei, innkapsling har vi avmystifisert ved å ta i bruk omgivelsesmodellen.